Nå har vi sittet veldig lenge og ventet på dere. Hva skal dere spille for oss? Vi skal spille en gammel melodi av Stevie Wonder, som heter Your Kiss is Sweet. Ja, og så skal også dere få, kan bare gå opp, og sambane også. Alle kan, noen kan bli en her hos oss. Og da skal jeg få nyte musikken. Stevie Wonder altså, utført og sunget av Ingrid og Benedikt.